Hei! Tiden går hjemme fort, og nå er det den tiden av året igjen hvor det har kommet nye iPhone-modeller. iPhone 13-serien er her, og den består av iPhone 13 mini, iPhone 13, iPhone 13 Pro og iPhone 13 Pro Max. Jeg er så heldig å få teste både 13 og 13 Pro. Men ikke alle av oss kan jo bytte telefon hvert eneste år. Det blir litt for råflott. Så hvem er denne telefonen for? Bør du bytte? Bør du skaffe den? Er de nye oppdateringene verdt pengene dersom du allerede har iPhone 12? Eller skal du vente til neste år? Så, la oss ta en titt på iPhone 13 og iPhone 13 Pro. Altså, ved første øyekast så er det ikke så veldig mye som skiller de nye modellene fra fjorårets modeller. Faktisk er de nye modellene fryktelig like sånn rent visuelt som iPhone 12-modellene. Bortsett fra at telefonen er litt tyngre enn fjorårets modeller, og bittelitt tykkere. Faktisk så er det 0,3 mm forskjell i tykkelse på iPhone 13 Pro og iPhone 12 Pro. Men det er så lite at det merker man ikke. Så årets oppgradering sitter hovedsakelig på innsiden. Bortsett fra én ting, og det er notchen. Eller busslommen, som noen liker å kalle den, som har blitt 20% mindre. Det gjør at du får plass til bittelitt mer skjerm på hver side. Og så ser det litt penere ut, spør du meg. iPhone 13 Pro har en ramme i rustfritt stål og keramisk kropp som skal tåle mer enn glass. Og så er alle de nye modellene sertifisert med IP68, som betyr at de skal tåle både støv og vann, og også ligge under 6 meter med vann i 30 minutter. På innsiden av disse modellene så sitter Apples nye prosessor A15 Bionic, som er mobilmarkedets aller kraftigste prosessor, med 15 millioner transistorer og egen nevralnett. Nettverksdel med 16 kjerner, og nå blir det teknisk, men altså den NPU-en som det heter, Neural Processing Unit, skal klare hele 15,8 billioner operasjoner per sekund. Forstå seg på det, den som kan. Poenget er bare at den chipen er lynrask. Og det kommer spesielt i Pro-modellen til uttrykk gjennom telefonens nye skjerm, som har fått 120 Hz oppdateringsfrekvens, som for mange, i hvert fall for meg, har vært etterlengtet lenge i iPhone-parken. Og Apple kaller den nye oppdateringsfrekvensen for ProMotion. Og skjermen bytter kontinuerlig mellom alt mellom 10 og 120 frames per sekund. Så når for eksempel skjermen står stille, så trenger du ikke 120 Hz oppdateringsfrekvens. Så skrur den ned oppdateringsfrekvensen for å spare batteri. iPhone 13 og iPhone 13 mini kommer dessverre kun med 60 Hz oppdateringsfrekvens. Og for meg så er nesten den oppdateringen der verdt de ekstra pengene i seg selv. Skjermen er også mer lyssterk enn i fjor, men samtidig mer strømeffektiv. Og når vi snakker om batteri, så har iPhone 13-modellene fått vesentlig bedre batteritid. Og når jeg legger meg om kvelden, så har jeg stort sett mellom 50 og 60% batteri igjen på iPhone 13 Pro. Og da begynner det å bli ganske bra. Nå har jeg brukt telefonen noen timer, og jeg har 91% batteri. Og alle de nye modellene støtter naturligvis trådløs lading. Og så har iOS også fått seg en overhaling. Nå kan man sette på forskjellige sånne fokusmodus, som du kan skreddersy selv ettersom du skal sove, være på jobb, eller bare ikke forstyrre. Du kan også lage dine helt egne fokusmodus, og da kan du velge for eksempel at kun én app skal komme gjennom. Eller én bestemt kontakt. Sånn at hvis du er på jobb, så kan for eksempel kun jobbkontakter og jobbapper komme gjennom. Og så har både en rekke apper og varselsystemet fått seg både en visuell og en funksjonell overhaling. Nå kan du velge at du skal få ett sammendrag av varsler om morgenen, for eksempel. Ganske kul funksjon. Men så er jo det aller feteste med årets modeller kamerasystemene. Altså, sjekk den kameramodulen der. Den er superstor, og jeg kan bare si det rett ut. Dette er nok det beste mobilkamera som finnes i en telefon akkurat nå. iPhone 13 Pro kom med ultra-vidvinkelobjektiv, standard-vidvinkelobjektiv, og så teleobjektiv med 3 ganger optisk zoom. Kameramodulen i iPhone 13 er den samme, bare bortsett fra at den mangler telefotoobjektivet. Og teleobjektivet zoomer altså 3 ganger så langt inn som standard-vidvinkel, men du kan også zoome 10 ganger lenger inn digitalt enn du kan med iPhone 13. Hovedobjektivet i de nye telefonene slipper ifølge Apple inn 47% mer lys enn i fjor, og det er jo en kjempeoppgradering. Ultra-vidvinkelobjektivet slipper inn hele 97% mer lys enn i fjor. Og det viser seg jo spesielt godt ved nattfoto. Jeg måtte selvfølgelig ta med iPhone 13 Pro ut om natten og bare ta litt bilder og se hvor bra dette kameraet er. Og det er raskt, og det er skarpt. Alt blir skarpt. Ting som beveger seg, selv om det er kjempemørkt, blir skarpt. Fargene blir fine. Kameraet seg selv har en kul look.
Og på noen av disse bildene her så var det jo nesten helt mørkt. Allikevel så klarer telefonen å fange inn både farger og detaljer. Og så er det verdt å nevne at nattmodusen fungerer med alle telefonens kameraer, selv om det bare skulle mangle. Og så har Apple implementert en ny egenskap som kalles bildestil, som lar deg rett og slett skifte mellom forskjellige fargeprofiler når du tar bildet. Du kan skifte mellom standard selvfølgelig, rik kontrast, mettet, varm, kald, og så kan du justere alle bildestilene etter din egen preferanse. Og dette er en litt kul funksjon fordi telefonens kamera gjør innstilling med bildet fra råfilen før filen skrives ut i en JPEG. Det er igjen litt teknisk, men i stedet for at det blir som at du legger på et Instagram-filter hvor du bare legger på et filter på en JPEG, altså en ferdig fil, så tar kameraet og justerer råfilen ut fra det valget du gjør, og da går ikke innstillingen utover kvaliteten på bildet, sånn som du gjør når du legger på et Instagram-filter på et bilde. Her så justerer du bildet uten å miste informasjon. Og akkurat det gjør den funksjonen litt kul. Du kan selvfølgelig også ta bilder i RAW hvis du vil det, og justere bildene helt selv. Og så må vi snakke om det som mye av lanseringen til Apple handlet om i år, og det var denne filmatisk-modusen. Det er rett og slett en modus i kamera-appen som lar deg ta film hvor telefonen på kunstig sett legger på en uskarp bakgrunn, litt sånn som portrettfoto. Og så får du film med uskarp bakgrunn eller forgrunn, sånn at det ser litt mer ut som om det er filmet med et profesjonelt videokamera. Og det er ikke sånn super banebrytende seg selv det, det er flere Android-telefoner som har hatt den funksjonen. Men en av de tingene som er litt kult med funksjonen, er at telefonen selv kan skifte fokus mellom to stykker som du filmer, ettersom hvem som ser på deg og hvem som ser bort. Og i tillegg så kan du naturligvis justere fokus selv og flytte fokusen ettersom du filmer. Og så kan du også gå inn i filmklippene etterpå og skifte fokus. Og akkurat det føles litt futuristisk. Funksjonen er ikke helt perfekt ennå, og du kan si at det blir litt sånn bøssende kanter rundt de du filmer. Men det ser absolutt stilig ut, og så kommer Apple med ProRes-kodek til filmkameraet sitt nå etter hvert. Det har ikke kommet helt ennå, men det kommer snart. Og da vil du få filmfiler som har en større dynamisk kontrast enn det du får nå. De filene kommer også til å ta fryktelig mye plass, så kan det jo lønne seg å kjøpe en iPhone-modell med mye plass. Faktisk så kommer iPhone med opp til 1 terabyte lagring nå, som er rimelig heftig for en mobiltelefon. En annen ting som er kult med årets iPhone-modeller er at ultravidvinkelobjektivet har fått en nærgrense på bare 2 cm. Det betyr at du kan bruke ultravidvinkelobjektivet som et makroobjektiv og komme helt nære på de nære ting. Og når du går helt tett inn på noe, så skifter telefonen automatisk objektiv, og så kan du ta bilder av ting som er veldig smått. Du kan også filme makroting i slow motion, og det åpner for noen morsomme muligheter. Så kameraet er kanskje det som er aller fetest med årets modeller, og det aller nyeste. Eller altså, hele pakken, hele telefonen er jo bunnsolid. Altså alt fra skjerm til også sånn som høyttalere. Telefonen spiller utrolig høyt, og med mer bass enn jeg egentlig har hørt i noen annen telefon, tror jeg. Jeg ble overrasket over hvor mye bass det var. Og alle andre småting fungerer jo alltid bra på iPhone, og nå som de har fått inn 120 Hz oppdateringsfrekvens i skjermen på iPhone 13 Pro, så er jeg litt solgt. Så er jeg glad i iPhone 4-designet, som jeg kaller det, som Apple gikk tilbake til med iPhone 10, dette litt mer firkantede designet. Så hele telefonen er jo en kjempebra pakke. Men har du iPhone 12 fra før, så er det ikke sånn voldsomt mye nytt. Kameraet er vesentlig bedre, men om du skal oppgradere eller ikke, det må nesten du bestemme. Men det er jo alltid gøy med det nyeste da. Så må jeg bare si en ting, og det er at hvis du kommer fra Android, så er faktisk overgangen hakket smoothere enn jeg hadde tenkt meg. Disse operativsystemene, altså Android og iOS, er jo blitt likere enn noensinne. Så det er ikke liksom så mye som skiller de to lenger. Så for meg da, som primært er en Android-bruker, så har faktisk overgangen gått rimelig knirkefritt. Ok, så det var iPhone 13 og 13 Pro. Jeg heter Ole, på gjensyn.